Hei, meg og mamma sykler. Jeg sitter bak mamma. Ok. Kjør, mamma! Ok. Oi, unnskyld. Nei, jeg kan ikke. Blagging. Ok, hei. Hei, meg og mamma sykler. Jeg sitter bak mamma. Ja. Jeg har sykkel der bak meg. Ja. Ja, mamma har sykkel med seg. Og jeg. Ok, men... Hei! Hei, swing! Se, det er sykkel min! Se, jeg ser den! Se den? Skal du se sykkel den? Ja. Skal du se sykkel den? Ja, jeg har sykkel. Nå er vi fremme. Jeg kan ikke. Jeg må komme bort. Nei, vi skal få deg igjen.